Ser du etter en lettstelt, romslig og sentral leilighet? Da har vi nå en glimrende mulighet sentralt på Kirkelandet. I Helge Barmanns gate 7 selges det nå en romslig treroms i første etasje med felles terrasse, utebod og kjempefin beliggenhet. Leiligheten har den siste tiden gjennomgått betydelig oppussing samt har nesten helt trinnfri adkomst. Innendørs finner vi en nyoppusset stue med downlights, vedovn og flislagt pipe. Det pene furukjøkkenet kan by på flis over benken, varmepumpe og god plass til kjøkkenbord. Badet er flislagt med varmekabler og har badekar, dusjhjørne, toalett og innredning med servant. Det er også ekstra gjestetoalett med servant. Det er totalt to soverom, og ett av disse er i dag nyoppusset. Begge rom har god plass til garderobeskap. Det er også en egen praktisk vaskeromsnisje i bakgang samt utgang fra kjøkkenet til felles terrasse og utebod. Her bor du lettstelt og sentralt, med gangavstand til alle fasiliteter i Kristiansund sentrum. Vil du ha visning eller mer informasjon om eiendommen? Ta kontakt med Espen Bugge Larsen på telefon 981 65000 eller espen@viseiendom.no.